1-meteren altså vraket, utesteder kan slippe inn folk som vanlig, og du kan gå til baren I stedet for å vente på bordservering, og kultur og idrett kan altså blomstre igjen. Men noen tiltak gjenstår, og de skal vi se på her. Får du symptomer på luftveisinfeksjon, så bør du ta en koronatest og holde deg hjemme. Du smittet, så skal du I isolasjon. Det en plikt som du får bot for hvis du bryter. Bor du sammen med en som har testet positivt, ja, da skal du teste deg selv om du ikke har symptomer, og du skal I karantene. Den kan du teste deg ut av etter 3 dager. Du vaksinert, så trenger du kun å teste deg hvis du utvikler symptomer. Og når det gjelder reise, da, så har man jo det fargerike kartet. Da det land på smittekartet som grå, altså de ser vi helt ytterst der, som fortsatt omfattes av karantene og testkrav. Så bedrifter som for eksempel trenger arbeidskraft fra Russland eller Ukraina og så videre, må fremdeles søke om å innføre denne arbeidskraften. Men I sum, livet I bunn og grunn tilbake fra klokken 16 I morgen. Så var dagen kommet. Etter 208 pressekonferanser, 561 dager og 4 smittebølger kunne regjeringen I dag sette et slags punktum. Nå tiden kommet. Nå skal vi tilbake til en normal hverdag. Fra I morgen klokken 4 fjerner vi de aller fleste nasjonale smitteverntiltakene. Klokken 4, altså 16:00 I morgen. I fjor sommer så tok jeg med tommerstokken på en pressekonferanse. I over et år har Bent Høie brukt denne for å vise hvor lang en meter Nå pakkes den bort for denne gang. Jeg folder den fint I sammen og tar godt vare på den. For det kan bli bruk for den igjen. Jeg vet at veldig mange av dere og har vært lei meteren. Men tusen takk for at dere brukte den allikevel, og velkommen tilbake til hverdagen.